Putin kan være i ferd med å skremme Sverige og Finland inn i NATO. I would prefer that we would make the similar kind of choices for the whole region, but it's up to Sweden to decide for yourselves. Den finske statsministeren håper Sverige vil ta samme NATO-beslutning som Finland. Hva er best for Norge? And you shouldn't rush into that. You should make it very seriously. That is how I work as the Swedish Prime Minister. Den svenske statsministeren Magdalena Andersson svarte ikke helt på spørsmålet hun fikk i påsken om at Svenska Dagbladet erfarer at hun vil at Sverige skal bli NATO-medlem allerede i sommer. Russlands invasjon kan altså føre til at NATO blir utvidet med våre naboland Finland og Sverige. Skal snakke om det senere, men først til dagens nyhet. Norge har besluttet å donere Mistral luftvernsystem til Ukraina, det sier forsvarsminister Bjørn Arild Gram i dag tidlig. Og disse rakettene skal nå ha kommet til Ukraina. Velkommen til Politisk kvarter, Ine Eriksen Søreide fra Høyre. Takk. Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet. Og Arild Hermstad fra Miljøpartiet De Grønne. God morgen. Hva er deres kommentar til at Norge har sendt dette luftvernsystemet til Ukraina? Ja, da regjeringen konsulterte Stortinget om denne muligheten for en stund tilbake, så ga Høyre to tydelige beskjed. Det ene var full støtte til å donere dette luftvernsystemet til Ukraina, og at beslutningen måtte fattes raskt. Så vi er fornøyd med at beslutningen er tatt, og at våpenleveransen allerede er i Ukraina. Hermstad. Vi har støttet regjeringen sin beslutning om å sende våpen helt siden starten, og vi kommer også til å se positivt på dette. Vi skal ha en konkret diskusjon i morgen, men jeg ser for meg at dette er noe som vi også støtter. Aukrust, du er jo regjeringen i dette studio nå. Nei, dette er jo en beslutning som har tatt noe tilbake i tid, men det er klart dette vil være et veldig viktig støtte til Ukrainas veldig heroiske kamp mot den russiske aggresjonen, og vil kunne være med å beskytte deres luftrom, og det kommer til å være helt avgjørende, for dette kan bli en langvarig og tøff krig. Men så husker vi at president Zelensky, han ba Norge om våpenhjelp, men han ba om våpensystemet NASAMS. Nå gir vi han noe Norge uansett skal kvitte seg med. Vi gir han et veldig godt våpensystem som er fullt klart å tas i bruk. Så må Forsvarsdepartementet og Utenriksdepartementet ta en løpende vurdering av hva det er vi kan bidra med. Både hva som trengs på bakken i Ukraina, hva Norge har kapasitet til, uten at det svekker vår egen forsvarsevne. Ja, for det hørte jeg også forsvarsminister Bjørn Arild Gram si i Dagsnytt, dette at vi kan ikke gi våpen som svekker vår egen forsvarsevne, men er Norges forsvarsevne viktigere enn Ukrainas forsvarsevne akkurat nå? Nei, det er det ikke. Men hvert land må til enhver tid være i stand til å forsvare seg selv. Derfor så ser vi nå hele tiden etter muligheter for å donere våpen til Ukraina, som både vil være et veldig viktig bidrag til Ukrainas kamp, samtidig som det ikke må gå nevneverdig utover vår egen forsvarsevne. Men hvis du svarer nei på det spørsmålet at Ukrainas forsvarsevne er viktigere, da bør vi vel offre noe for å hjelpe Ukraina, ikke gi dem det vi har tenkt til å skrote? Nei, vi har gitt nå en betydelig mengde våpen, og vi ser hele tiden etter om det er andre våpentyper og mer våpen vi skal gjøre. Men det er klart, dette er ikke noe vi kan ha et løpende seminar om høytenkning. Det er noe vi må beslutte, og så vil det alltid gå noe tid før det offentliggjøres av mange ulike grunner. Men vi har ikke lyst til å gå ned noen prosent på egen forsvarsevne for å hjelpe Ukraina. Det er jo det dere sier. Nei, det er ikke det jeg sier. Det er det dere sier. Nei, det er ikke det jeg sier. Fordi vi har donert nå betydelige mengder våpen fra Norge. Men det er klart, som svekker Norges forsvarsevne? Nei, men enhver regjering og et hvert land må til enhver tid være beredt til å forsvare seg selv. Og derfor så vil det nok bli behov for å trappe opp norsk forsvar betydelig i årene som kommer. Og det har jo regjeringen allerede foreslått for inneværende år. Ok, Ine Eriksen Søreide, er Norges forsvarsevne viktigere enn Ukrainas forsvarsevne akkurat nå? Alle land som donerer våpen, og der mener jeg Norge må være aktiv og i fremre rekke, må også vurdere sin egen forsvarsevne. Det gjør alle land som donerer, det må også Norge gjøre. Men det er viktig at vi ligger fremme når forespørslene kommer, altså at vi tar raske beslutninger, gjør raske vurderinger. Og jeg må jo si at når jeg ser på den debatten som for så vidt er i mange europeiske land nå, så tror jeg også det er viktig å understreke poenget med koordinering, fordi
nå trenger Ukraina tyngre og tyngre våpen. I dag kom også beskjeden om at de nå får flere jagerfly, blant annet ved hjelp av USA, de får reservedeler. Det er usedvanlig viktig for Ukraina nå. Det er også forespørsler som Norge og andre land må se om vi kan bidra med, altså ikke nødvendigvis fly, for vi har ikke samme flytype, men å se på om det er noe vi for eksempel kan gjøre for å understøtte luftforsvaret til Ukraina. Og så er det jo ikke Norge som alene skal gi alle våpen, men vi må gi det vi kan og det Ukraina har nytte av. Og der mener jeg regjeringen må være raske i beslutningene, og de skal vite at de har Høyres fulle støtte, også på tyngre forsvarsvåpen, og det har vi sagt veldig tydelig fra til regjeringen. Utenriksministeren i Ukraina, Kuleba, har tidligere sagt jo flere våpen vi mottar, og jo raskere vi mottar dem, desto flere menneskelige vil bli reddet. Men så sitter dere og sier at vi er ikke villige til å offre 1% av Norges forsvarsevne for å styrke Ukrainas forsvarsevne. Vi gir dem utrangerte våpen og det vi kan avse uten at vi selv blir lidende. Men verken M72 eller Mistral er utrangerte våpen. Det er høyst effektive våpen. Som de ba om NASAMS, ba de ikke det da? Som Ukraina også har stor nytte av. Og så er det jo forsvarsdepartementet, og ikke opposisjonen, som må svare på hvilke vurderinger de gjør av hvilke våpensystemer som kan og bør doneres. MDG, er dere villige til å oppgi noe av Norges forsvarsevne hvis det kan redde liv i Ukraina? Altså, den brutale angrepskrigen vi har sett, den har jo snudd opp ned på veldig mange land sin tenkning om forsvar. Det er jo bare å se på Tyskland, se på Finland, og noen av de baltiske statene har jo sendt enormt mye våpen, og også penger. Så jeg tror ikke at man kan ikke fastholde at en eller annen prosent forsvarsevne er det man skal oppgi. Men ta et konkret våpensystem som Norge trenger, men som det går an å argumentere for at Ukraina trenger enda mer i dagens situasjon. Er du villig til å gi det til Ukraina nå? Altså det som vi mangler innsikt i er jo det våpensystemet som heter NASAMS, som er et veldig avansert våpensystem, hvor Norge har veldig begrensete ressurser i dag. Og spørsmålet er, hvis du sender noe av det, vil vi miste totalt det luftvernet vi allerede det vi har i dag, som jo er for lite? Altså det er jo det som er mye av problemet, er jo at veldig mange land nå innser at man har vært for naiv i møte med russerne og har en feil. Altså vi har rett og slett, vi har ikke et godt nok forsvar. Sånn som men du, tilbake til spørsmålet prinsipielt da, er du villig til at Norge kan gi fra seg noe som koster oss noe, som svekker vår forsvarsevne for å hjelpe Ukraina? Hvis alle land sitter og sier det, så har jo Ukraina et problem. Så prinsipielt så mener jeg at selvfølgelig må vi gjøre en avveining, så vi kan ikke si nei. Vi kan aldri gjøre noe som svekker Norges forsvarsevne. Det mener jeg at vi ikke kan si. Og jeg tror at Norge har, vi er fortsatt litt beskyttet mot det som skjer i Ukraina her i Norge. Vi har ikke den samme kriseforståelsen som noen av våre naboland, altså Finland, de baltiske statene. Tror jeg ser på denne konflikten på en enda, altså der er man enda mer redd for sin egen videre eksistens, mens vi i Norge fortsatt, det er et lite lag mellom oss og krigen i Ukraina som gjør at vi kanskje ikke har helt den samme kriseforståelsen. Ok, det var en fin overgang, for nå skal vi snakke om Finland og Sverige. Så åpner vi med et forsøk på et C-moment, for dere skal forsøke å svare kort på dette spørsmålet, så skal dere få utdype straks. Er det best for Norge at Finland og Sverige blir med i NATO, Høyre? Ja, det er det, og det vil styrke både europeisk og regional sikkerhet. Arbeiderpartiet. Jeg vil si at det har veldig mange fordeler for Norge, så det jeg har sagt er best for Norge. Men det viktigste spørsmålet her er jo hva er best for Sverige og Finland, og det er en avgjørelse som de må fatte selv. Miljøpartiet De Grønne. Vi mener at det er best for Norge at Finland og Sverige blir med. Det vil styrke den delen av NATO som forsvarsalliansen som vi er opptatt av. Det vil også gjøre at noe av de tingene som handler om NATO som et problem som en angrepspakt noen ganger har gjort, det vil forhåpentligvis bli svekket, fordi at finnene og svenskene er mer opptatt av forsvarsdelene. De sylskarpe lytterne til Politisk kvarter lurer kanskje på hvorfor jeg sitter her med et panel med 3 NATO-tilhengere, og det er jo flest av dem i norsk politikk. Men forklaringen er at de 2 nei til NATO-partiene fikk en invitasjon. SV svarer at de ikke stiller fordi de først skal ha sin interne NATO-debatt. Rødt kunne ikke i dag. Eriksen Søreide fra Høyre, du er leder i utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget. Hvis du skal utdype, hva er fordelene for Norge hvis Finland og Sverige blir NATO-medlemmer?
Fordelen for Norge mener jeg ganske åpenbare. Vi har jo utviklet et nært samarbeid med Sverige og Finland i NATO over mange år. Vi samarbeider tett i et nordisk forsvarssamarbeid, og det eneste som egentlig mangler er at Sverige og Finland kommer fullt ut med og får den samme sikkerhetsgarantien og kan gi den samme sikkerheten til NATO-land. Så i dag er de veldig tett integrert. De er jo litt det samme for NATO som vi er for EU. Og de er altså uten den sikkerhetsgarantien som vi jo ser nå, veldig tydelig i Sverige, at det er i ferd med å endre seg, altså oppfatningen om det er i ferd med å endre seg, og i dag går Aftonbladet ut på lederplass og snur i sitt syn, og anbefaler nå medlemskap, fordi det er den eneste måten å sikre Sverige på. Og jeg opplever jo også at debatten har modnes veldig både i Sverige og Finland på kort tid. Jeg vil si det også er modige politiske ledere som på rekordtid har tatt inn over seg den sikkerhetspolitiske situasjonen. Det begynte jo egentlig med Sauli Niinistö, Finlands president, i sin nyttårstale, som gjorde to ting. Han avviste fullstendig Russlands krav om innflytelse i sine nærområder, og han sa veldig tydelig at det er Finlands beslutning alene om vi vil gå inn. Men så er det også interessant å legge merke til at det har skjedd store ting i Sverige. Der har jo, hvis man ser på Sverige og Finland, og utenriks- og forsvarskomiteen, og jeg også har tilbrakt mye tid i Sverige og Finland de siste ukene, interessant å se hvordan debatten utvikler seg, fordi i Sverige så har jo dette NATO-spørsmålet egentlig vært et innenrikspolitisk og identitetspolitisk spørsmål om alliansefriheten. I Finland så er det et rent sikkerhetspolitisk spørsmål. Der er nok også befolkningen, tror jeg, litt mer mentalt forberedt, fordi finnene alltid har hatt denne såkalte NATO-opsjonen inne. Prosessen har gått utrolig raskt i det siste, og jeg synes det er veldig interessant å legge merke til hvordan partiene også nå konsoliderer det de sier om NATO på en måte som gjør at begge land etter hvert er klare til å ta beslutninger raskt. Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet, du er nestleder i samme komité. Du svarte vel også ja, selv om du ikke ville blande deg. Men hva er oppsidene for Norge hvis de skulle bli medlem? Oppsiden for Norge er at vi kunne få et enda tettere forsvarspolitisk samarbeid. Det er jo allerede et veldig godt samarbeid mellom Norge og Finland som vi ønsker å trappe opp. Jonas Gahr Støre var jo besøkt Magdalena Andersson for et par uker siden. Beskjeden fra begge to var at vi ønsket å forsterke samarbeidet. Men det er klart, det vil bli et helt annet type samarbeid hvis alle de fem nordiske landene vil være NATO-medlemmer. Så det er den ene store fordelen, og den andre fordelen for Norge, det er klart det vil være at du vil få et sterkere NATO i nord. Nå er det mange av truslene for NATO ligger til øst og til sør. Derfor så blir det viktig for Norge å beskytte nordområdene og beskytte nord. Det er klart hvis alle de nordiske landene er medlem, så vil det forsterke vår posisjon internt i NATO. Arild Herbstad, nestleder i Miljøpartiet De Grønne. Hvordan begrunner du ditt ja til at dette er bra for Norge, hvis det skjer? Altså, vi har jo også lyttet til våre søsterpartier, særlig i Finland, hvor vi har utenriksministeren, som de begynte allerede i januar og fire på sine standpunkter fra 2018, hvor de sa at NATO ikke var noe særlig interessant å være med i for Finland de neste, på lang sikt, eller på noen års sikt. Så de har jo åpnet opp for den debatten og landet veldig tydelig, veldig raskt etter krigen på at nå er det eneste dette handler om for i Finland nå, er om vi skal bli med i NATO. Og da er det rart at ikke Norge også skal se fordelene ved en sånn inngang. Og så tror jeg også at for Norge som vi ønsker jo ikke, vi i De Grønne ønsker ikke baser på norsk jord, og da er det også lettere å få det til når vi har våre naboland med, som gjør at vi kan bygge et sterkere nordisk forsvar også. Men så har vi da hørt Russlands tidligere statsminister og president Dmitrij Medvedev komme med en advarsel til Sverige og Finland, og truer med utplassering av atomvåpen ved Østersjøen. Hvordan vil dette påvirke spenningen i vårt nærområde? Kort til slutt, Søreide. Russland har jo også alltid vært imot vårt NATO-medlemskap, helt siden vi var med på å stifte NATO i 1949. Jeg mener jo tvert imot at det er det at vi har vært med i NATO som har gjort at vi frem til nå har kunnet ha et pragmatisk og praktisk samarbeid med Russland, fordi vi har hatt en sikkerhetsgaranti som har utjevnet noe av den voldsomme asymmetrien som er. Russland vil alltid komme med den type trusler. Mitt veldig klare standpunkt er at det vil være en styrke for Norge, for NATO, for den regionale sikkerheten i nordområdene, om Sverige og Finland går med. De må selvfølgelig ta sine valg, men jeg tror de er veldig nær å ta valg som gjør at de kommer til å gå med i NATO begge to. Takk for praten. Det var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.